Ja, i midt i Bibelen så har vi Salmenes bok. Og den boka som foran Salmenes bok, det Jobbs bok. Og derfor vil jeg hente noen bibelvers nå. Hvis dere slår opp i Jobbs bok, det første kapittel, det 8. vers. Og før vi leser dette så vil jeg takke Herren Jesus Kristus for at du så gjerne vil helge oss i sannheten. Amen. Da sa Herren til Satan, har du gitt akt på min tjener Jobb, for det ingen på jorden som han, en uklanderlig og rettskaffen mann, som frykter Gud og holder seg fra det onde. Hvordan kan dette ha seg? Det står jo skrevet at det finnes ikke én rettferdig. Enn ikke én. Hvordan kan han da være uklanderlig? Jo, fordi Jobb, han eier en frelser. Han har en tilregnet rettferdighet i denne frelser. Så kommer Satan og sier at det ikke noe rart i at han frykter Gud. Han får jo all slags vern og velsignelse. La meg få ta fra ham alt han eier. Og så lot Gud ham få lov til det. Og så mistet han alle sine barn, alt han eide. Men Lot, han sier, Herren gav, Herren tok. Guds navn er lovet. Da sier Satan at hvis jeg får røre ved alts kjød, så kommer han til å si farvel til deg, Gud, rett opp i ansiktet. Og så fikk han lov til dette. Han fikk røre i hans kjød slik at han fikk svære byller fra isse til fotsåle, som gjorde smertelig, ulidelig vondt. Og han satt der i asken og klødde seg. Og hans venner sviktet ham. Og hans kone sa til ham, holder du deg fortsatt like uklanderlig? Si Gud farvel og dø. Og han ble sittende der, og folk vemmedes ved å se på ham. Så kommer det tre tidligere venner som gjerne ville trøste ham. Men de ble en ytterligere belastning. For de så hvordan det var med ham, så sier de at det er jo slik at Gud straffer den ugudelige. Så det her reduser resultatet av nå. De satte spørsmål ved hans rettferdighet. Det ser vi vel. At det noe galt med din kristendom. Det ikke rett med deg. Og du kan tro at det var en byrde for Lot. Og da vil jeg gjerne at jeg skal slå opp i den 19. kapittel. Det 25. vers. Og da tror jeg at Lot han følte han måtte rope det ut. Men jeg vet at min gjenløser lever. Og som den siste skal han stå fram på støvet. Hva betyr noe dette? Jeg kan først ta dette med støvet. Herren kommer i hu at vi støv. Fra jord vi kommet, til jord skal vi bli. Når Gud skapte mennesket, så vi som et leirkar. Jobb hadde fått en skatt
i detta leirkare. Han kände sin hjemløser, Jesus Kristus. Leirkare, det kan briste. Det mange leirkar som brister og blir til støv, uten å ha skatten, dere. Uten å kjenne sin hjemløser. Hjemløser, hva betyr noe det? Hva betyr noe hjemløser? Jeg vil lese et ord. Hva det vil si å være hjemløst? Da når barna har del i kjøtt og blod, fikk også han på samme måte del i det, i kjøtt og blod, for at han ved døden skulle gjøre til intet den som hadde dødens velde, og det var djevelen, og utfri alle som har frykt for døden, var i trelldom hele sin livstid. Og så det var en som hadde dødens makt. Lot priste sin gjenløser. Det var hans skatt. Vi har fått denne skatt i leirkar, for at den rike kraft skal være av Gud, og ikke av oss. Det kom en annen venn til Lot i denne tiden. Han heter Elihu. Og hvis du slår opp i det 33. kapittel, så vil jeg peke på noen få vers der. Der sier Elihu: men en gang talte Gud, ja to ganger, hvis mennesket ikke akter på det. I drømmer, i syner om natten, når dyp søvn faller på menneskene, når de slumrer på sitt leie, har du hørt kalle. Da åpner han deres ører og trykker sitt seil på advarselen til dem, for å få mennesket til å la sin gjerning fare, og for å utrydde overmotet hos mannen. La sin gjerning fare. Det har vi hørt her på møtene. For vi har en tilregnet rettferdighet. En skatt i leirkar. Det er for å frelse vår sjel fra graven. Så står det i det 24. vers: da ynkes Gud over ham og sier, fri ham fra å fare ned i graven, jeg har fått løse penger. Kjære Gud, vi er dyrt kjøpt ved Jesus Kristus. Måtte vi alle få ta imot denne skatten, Herre, i leirkaret som du dannet oss til, før det brytes i stykker og legges i støv. Da ber jeg på hver eneste sjel her, at du må hellige deg for dem i sannhetens ord, og åpenbare din frelse. Amen. Fører til
livskilden hen. Det är ordet om korset du tränger, min vän. Ordet om korset igen och igen. Ett ord från din lever som talar din sak. Det är ordet du tränger idag. Du sökte och slukte din brännande törst i världens spruckna brönner. Men hörer du icke den kärliga röst som vill ge dig lindring och tröst? För det är ordet om korset du tränger, min vän. Korset igen och igen. Ett ord från din lever som talar din sak. Det är ordet du tränger idag. Ja, ordet om korset har kraft än idag och rense ett synd. Jesus dig älskar, om du än är svag. I himlen han talar din sak. Det är ordet om korset du tränger, min vän. Ordet om korset igen. Ämne då, eller tema, är ju detta där som någon är i Kristus. Jag hade egentligen tänkt att jag skulle ha stansa för den huvudtexten där i andra kor 5:17. Men min helbred och form har varit så pass dålig på det här stället, så är klart att jag inte kan sätta mig ner och genomarbeta det. Men så fant jag en annan text då, som jag har genomarbetat. För blir lite tyggt mat då för min del, men kanske inte för dig. Jag fick en melding igår förresten på melding ifrån en broder som var mycket aktiv både hos oss och i ELM. Och han hade suttit och hört på, så sa han att jag vet ju allt det här från förr, men det är akkurat som jag aldrig har hört det förr. Så. Och det syns jag var väldigt gott att höra på. För jag vet att han har hört det mesta av det jag har att fara med. Så att det då blir allikevel uppbyggelse och nytt. Men då stämmer ju det lite med det Arnfinn sa här en kväll nog, att evangeliet, det, när det går upp för dig på nytt igen, så är det akkurat som du aldrig har hört det förr. Det vet jag ju sant. Det, du undrar dig många gånger, har jag verkligen varit frälst? När du på nytt får se evangeliet, så tänker du, för en trälle har varit. Hur mycket loviskhet som har trängt sig in i det jag trodde var levande tro. Och det är inte rart i gamla sång, snart är jag varm och våken, snart är jag slöv och kold, det är sant. Men vekten, vet du, den ligger ett annat sted. Hvis du begynner å jobbe med de der tingene der, så kommer du aldri til å tro du er frelst. Men vekta ligger et annet sted.
Det var en som sa det til meg en gang at jeg, jeg fortalte han liksom hvordan jeg hadde på bibelskolen, og hvor mange salmer jeg syntes var dumme og ikke forstod meg på, som ikke hadde opplevd. Ja, tror du du var gjenfødt og sånn? Nå måtte jeg svare med en gammel legmannsforkynner, det gir jeg en god dag i. For det er ikke min sak. Jeg kan ikke føle meg selv. Men jeg vet det. Her jeg står. Jeg var i Guds hånd. Der ligger vekten, sa du. Det er han som har tatt saken. De sier det til konfirmantene i Messiaskirken. For alt det råd jeg kan gi deg, sa biskopen, husker jeg en gang. Ikke slutt å komme til kirke. Ikke slutt å gå på møte. Ikke slutt å høre Guds ord. Det er noe i det. Fortsett. Om det er aldri så tungt, om det er aldri så meningsløst, om det er aldri så langt fra deg, fra ditt hjerte. Ikke slutt å komme til ordet. Til brødsbrytelsen. Ikke slutt å tenke på din dåp. Den teksten som jeg vil stanse for nå da, det er teksten i Romerbrevet, det 8. kapittel og det første verset. Jeg skulle egentlig lese litt flere vers, men fordi at jeg setter det inn i konteksten til Romerne 7, så leser jeg bare det. For det at på en måte så hører Romerne 8 egentlig med til avslutningen av Romerne 7, på sett og vis. Nå er jeg litt dristig når jeg sier det, for Bibelen ser det jo, altså kanon ser det jo annerledes da. De la jo Romerne 8 ha det første verset her da. Men du skal snart få se. Vi leser i Jesu navn. Ja, nå har jeg slått opp i Johannes evangeliet, men det var i Romerbrevet jeg skulle slå opp. Et lite øyeblikk, så. Der tenker jeg. I Jesu navn, overskriften, ingen fordømmelse i Kristus. Vers 1, kapittel 8. I Romerbrevet. Jeg håper du har fått tid å slå det opp. Derfor er det da ingen fordømmelse for dem som er i Kristus Jesus, de som ikke vandrer etter kjødet, men efter ånden. Slik lyder Herrens ord. La oss be. Herre Gud, himmelske far, dette var ditt ord til oss. Helliger du oss i sannheten. Ditt ord er sannhet. Amen. Jeg kan altså få lov å formane og lære forsamlingen dette at nå har du hørt meg ha bedt for preken min i mange, mange år, sikkert. Og da hører du at jeg ber den samme bønnen. Og da kan du komme til å lande der hva jeg gjorde når jeg gikk i kirke etter at vi var sluttet i Frelsesarmeen og jeg begynte å gå en del i kirken, at jeg syntes alt var bare opplesing. Nå skal jeg formane deg til en ting. For hver gang jeg nå, og du hører meg nå, ber denne bønnen før preken, så gjør det som jeg sa først, la oss be. Sett deg ned, fold dine hender, lukk dine øyne og be med meg. Herre Gud, himmelske far, dette var ditt ord til oss. Helliger du oss i sannheten, ditt ord er sannhet. Det er kraft, det er makt i slike bønner. Denne teksten, den kommer egentlig som en forløsende symfoni, synes jeg. Etter en veldig, veldig kamp og en dristig øvelse som Paulus har gjort. Du vet hva det står i Bibelen. Den som vil bli frelst ved loven har falt ut av nåden. Han er skilt fra Kristus da. Det er Paulus selv som sier det. Men var det han holdt på med her, ikke sant? I Romerne 7. Noen kan si det at nei, han var ikke frelst. Ja, uansett. Det går ikke an å si det. Det faller på sin egen urimelighet å ha lyst til Herrens lov. Og ikke ha opplevd omvendelse. Det stemmer ikke. Men om det nå skulle stemme,
så er det akkurat det han holder på med uansett. Det å forsøke å følge Guds lov. Det å forsøke å leve rett. Og så finner han det, sier han, at det han prøver på, det får han ikke til. Det er en makt, og det kommer han tilbake til her i Romerne 8, det er en makt i hans indre, i hans lemmer altså. Han er fanget under synden. Og samme av hvilken vei han går, så møter han seg selv i døra. Han som vil det gode, han gjør det onde, og det onde som han ikke vil, det gjør han, og det gode som han vil, det gjør han ikke. Nå kan du jo prøve deg selv her du sitter, både på disse setningene her. Er det ikke sånn? Jeg har møtt mange åndsfylte, enda det åndsdøpte folk, men når de har levd en stund, så må de innrømme det. Det er vist ikke borte, det her. Vi får vel si som han sa, Ludvig Hope en gang, han satt med en leder i pinseforsamlingen, og han hadde det med det, og Hope at han var venner med alle, og det er fint det. De drakk kaffe. Men så satt denne vennen og vittnet for Hope at nå hadde han ikke syndet på en veke. Hope, han våger seg til noe som jeg vet ikke om jeg hadde våget meg til, selv om jeg er noe dristig nok, jeg også, men han tok en kopp med glovarm kaffe, og så heiv han det rett i fjeset på ham. Og den godeste pinseforstander ble rasende. Mens Hope lakonisk lente seg tilbake i stolen og sa, «Åh, da er vi slitt igjen ut av dine synder», sa han. Ja, du, det er mye igjen av dine synder. Vi kan stå her og vitne og fortelle hvor mye vi har sett i evangeliet, og stort og godt er det. Men det er like fullt sant det Hebreerbrevet sier, at når Kristi blod, når offeret i Kristi blod blir forkynt oss, så blir hjertet renset fra en ond samvittighet. Så blir jeg renset ifra døde gjerninger. Jeg kan vitne så mye jeg vil og si det, at jeg har sett så dypt i evangeliet, og Gud være lovet at vi har fått lov å få et glimt inn i det. Men så hadde det vært ute med oss. Så hadde det vært håpløshet alt sammen. Men du, glem nå ikke dette. Du trenger stadig åpenbaringen av dette blodets offer. På en slik måte at du med Paulus her i Romerne 7 får se. Der er ikke frelse i noe annet. Og det er ikke gitt noe annet navn under himmelen. Blant mennesker ved hvilket vi kan bli frelst. Har du ikke bruk for det? Har du kommet dit hen at du har blitt så åndelig altså at du har ikke bruk for det? Du har sett så mye og du har gjort slike store framsteg i troen at du tror at det der er du kvitt. Det er bare andre som skal få høre om det fra din munn. Og nei, du. Er ikke dette noe du vet selv for din egen del, så har du egentlig ikke noe å bringe andre heller. Men dette er bare så inderlig sant. At derfor så kan ikke vi stryke folk ifra kirkebøkene når vi har med en døpt forsamling å gjøre. Fordi saken er den at jeg og du, vi har ikke sånn innsikt i sjelens irrganger, sier Bo Gjerts, at vi kan bestemme hvem det er som lever med Gud og hvem det er som ikke gjør det. Hvem det er som er lov, vi skal ha falt ut av nåden i det ene øyeblikket, og hvem som i neste uke plutselig ser det igjen og vandrer med Jesus. Nei, det er slike ting som vi ikke skal legge oss opp i. Vi skal bare forkynne sannhetens ord. Vi skal bare forkynne hele Guds ord. Hele Guds råd til frelse. Så er det så godt med det at det, like så vel som jeg sto i kirkekoret, i skolekoret på Bibelskolen og sang «Hvor hen skal jeg meg vende?» når smertens ild meg brenner, og syntes det var en dum sang. Hvorfor det? Jeg hadde ikke opplevd den smerten. Jeg hadde ikke opplevd den fordømmelsen. Jeg fikk da virkelig gjøre det, altså, men jeg hadde ikke det da. Du må gjerne folk spørre, var du gjenfødt? Det er ikke noe jeg kan ta hånd i handske med. Men jeg vet en ting. Det var en som kunne ta hånd i handske med det. Det var en som kunne virke på meg der jeg sto i skolekor og sånn. Det var en som kunne virke på meg når jeg satt med
en meget dårlig innsikt i skriften på bibelskolen. Det var en som kunne virke på meg når jeg reiste med mamma og pappa rundt omkring og hadde møte. Når jeg gikk på bibelskolen og var kanskje en av de minst kunnskapsrike i ordet som gikk der. Som trodde jeg skulle bli en ny billig greie med å starte et orkester og et team og fare rundt og ha vekkelse. Jo, men ble det vekkelse. Heldigvis så ble den i mitt eget bryst. Tross alt. Nei, du må kjenne sannheten i Romerne 7, min venn, for å forstå denne teksten. Det må ha blitt sant ved Guds ånd og Guds ord. At du, nettopp du, har det slik at du gjør det onde som du ikke vil. Og du gjør ikke det gode som du vil. Nettopp du, som har vært frelst i 40 år, har det slik at i deg selv er det bare fordømmelse. Der møter du bare lovens nådeløse tale. Det er ikke mulig å granske deg selv i lys av Guds ord og så finne fred. Men en klok mann, jeg hørte det av Jan Bygstad, men jeg forstod at han hadde hørt det plass også. Han sier det slik, blir ikke loven nådeløs, så blir heller ikke evangeliet lovløst. Her er det en vekselvirkning, ser du. Gud taler til oss på to måter i sitt ord. Han taler til oss i loven, og han taler til oss i evangeliet. Han utøver ved sin ånd to gjerninger. Han gjør i loven en fremmed gjerning, står det. Og så gjør han i evangeliet den egentlige gjerningen. Jeg synes det er fint sagt, på en måte altså. Da begynner du liksom å skjønne. Jeg synes av og til noen av de oversettelsene, nå skal vi være forsiktige med å kritisere oversettelser, men det er en oversettelse som jeg hadde, og faktisk så tror jeg det var 30 oversettelser, men jeg synes det blir for svagt når det står det at for Kristus er lovens ende til rettferdighet for hver den. Nå skjønner vi jo, når det står til rettferdighet for hver den som tror, så er det jo for så vidt godt nok. Men egentlig, i en annen oversettelse, så står det på en annen måte, som har hjulpet meg veldig godt. Der står det, for Kristus er lovens endemål til rettferdighet for hver den som tror. Hva er dette for noe? Jo da, den fremmede gjerning har siktemålet på en egentlig gjerning, nemlig at Kristus skal bli min rettferdighet. Loven har ikke den gjerning at jeg skal bli from og god og holde loven, og sånn som i Romerne 7, og så stå for Gud som allting vet, og folde mine hender og tenke at nå kjennes han ved meg. For i neste øyeblikk så kan jeg jo i så fall ikke kjenne ved meg. Jeg er stolt og glad fordi jeg har levd rett og godt med Gud, så skal jeg i neste øyeblikk dømmes nord og ned fordi jeg var selvrettferdig i hjertets dypeste grunn. Og bare lese Bo Gjerts, når han skriver om disse tingene her, så blir du helt forvirret mange ganger. For i det ene øyeblikket så holder han frem for deg hvor mye godt og fint og hvor mye frukter du kan ha båret, men i neste øyeblikk så tar han det bort igjen for han sier, men du sitter jo og gleder deg over dette, du gjør deg jo til av det, du er jo en stor fariser i det hjertets innerste grunn. Og da skal du dømmes for det. Så hvor finner friheten i sånt? Friheten i dette finnes ikke i det hele tatt. Det er bare en ting som Paulus finner når han gransker seg selv overfor Guds hellige ord. Nå sier jeg ord og ikke lov. Men når du gransker deg selv altså, overfor Guds hellige ord, overfor det ordet som er som et tveegget sverd, så det kløver ledemot og marg, og dømmer hjertets tanker og råd, når du står der for Gud som allting vet, da skal jeg si deg en ting. Og Paulus han vitner om det på slutten av Romerne 7 her. Ved meg, elendig menneske, hvem skal fri meg ifra dette dødens legeme? Hørte du det?
Dette er dødens legeme, det, altså det som jeg kliper og tar i nå. Hvem skal fri meg fra det? Det var en som sa det at i en sang i sangboken så kan vi være vel dristige, sa han, når vi synger i sangen «Dra meg og Jesus inn i din fan», så synger vi gjerne slik at «Alt det som skiller oss, tar du det nu», så sier forkynneren. Men da måtte han jo røkke meg rett til himmelen. Det er da så mye som vil skille meg fra han i meg selv. Så av og til kan vi vel ta litt hardt i vår evangeliske frihet og glemme virkeligheten. Kjære venner, hvordan er det med deg når du leser Romerne 7? Jeg har hørt mange vitnesbyrd om Romerne 7 og om Peter som sviktet Jesus. Så hører jeg dem sier det at ja, ja, Peter sviktet Jesus, det har jeg også gjort. Vi er like Peter og jeg. Og så finner vi liksom trøst i det. Jeg får si med Carl Fredrik Quisle for å bli trøstet av det da, det er en stor sviker. Så. Selv om Peter var det. Er det noe trøst i det da, sier Quisle? Og så var det da Romerne 7 da. Det onde som jeg vil, ikke vil, det gjør jeg. Det gode som jeg vil, det gjør jeg ikke. Å, så fint, sier folk. Tenk at Paulus var sånn. Ja, sånn er jo jeg også. Jeg og Paulus er jo lik. Og så har vi så trøstet. Er det noe trøst i det da? At jeg og et annet menneske er like syndig? Jo, jeg forstår tenkningen. Jeg gjør det. Du kan ikke tro noe annet. Men det er jo ikke noe trøst i det. Og det er ikke det Romerne 7 vil si oss. Det er ikke det, det, er ikke det talen om Peter i ypperste prestens gård vil fortelle deg. Nei, Peter i ypperste prestens gård, han møtte et blikk. Og dette blikket, det bør altså være i all forkynnelse som vi foretar oss, vi predikanter. I all bibellesning så finnes dette blikket fra Jesus på deg. Ikke et blikk som sa, hva var det jeg sa? Men et blikk som ser deg. Et blikk som ser den gråtende synder. Ja, enda til et blikk som bringer tårer på ditt kinn. For du har sviktet din kjæreste venn. Du har sviktet Herren. Du har sviktet medmennesker, medvandrere. Mest av alt, du har sviktet Herrens ord. Du har fornektet. Å, hvor mange ganger skjer ikke det? Men så snur Jesus seg i ypperste prestens gård, etter at han kommer ut, pisket og forhånet. Men så snur han seg, og så ser han på Peter, og det blikket kan vel egentlig ingen av oss utgrunne. Men jeg tror du har merket det på deg, på mangt et møte. Jeg har i hvert fall gjort det. Jeg satt en gang og hørte på en andakt i radioen. Da merket jeg det blikket. Det var et ord som hadde mottaker, bruker jeg å si, jeg fikk det ikke vekk igjen. Andagsholderen han leser, hvordan kan du tro når du søker ære av mennesker og ikke av Gud? Og jeg slo av radioen med en gang, jeg likte ikke det ordet. For akkurat da så holdt jeg på med å søke meg inn på gitarpedagogisk seminar. Jeg hadde opplevd det at i musikkmiljøet, i det kristne musikkmiljøet, der var det nesten verre enn det verdslige. Vi fikk ikke være med hvis ikke vi hadde rette kontaktene, rette nettverket. Da ble vi holdt unna, men nå tenkte jeg det at nå skal jeg altså gå og ta så mye utdannelse, at jeg skal slå ut det meste av det som finnes av gitarrister rundt omkring i kristne miljøet. Men til meg selv og til vennene så sa jeg, å nei, jeg skal bruke det i Guds rikes arbeid. Jeg skal gå og lære, for at jeg trenger å kunne spille kirkemusikk og forskjellige sånne ting. En predikant er jo ofte mye alene og sånt. Men det var jo ikke sant det, vet du. Sannheten var det at jeg ville søke ære av mennesker og ikke av Gud. Jeg var opptatt med det kjødelige. Og da hjelper det ikke om du spiller klassisk og ikke rock, vet du. For det er like gærent for det, når du har den innstillingen.
Då såg Herren på mig. Lögner. Bedrager. Du är inte upptatt av Guds rike, du. Du är upptatt av dig själv. Och heldigvis, kanske du har upplevt det själv, så hade Jesu blick den virkningen att jag gråt. Och jag måtte till vänner och samtal och be. Jag hade en förlovad råg i den tiden där. Och jag fick gråta ut i hennes fang. Det var fruktligt ont, för det att sannheten gick upp för mig. Sån är jag. Paulus, han vill gärna att vi ska följa han helt till vägs ände i Romerne 7. Så jag måste si av hjärtat, med Guds ånd och Guds ords kraft, ve mig. Ve mig, eländiga människa. Vem ska fri mig från detta dödens lägemen? Vad han upplever här? Jo, han upplever ju det som är helt oundgåeligt, inte sant? Han är fördömt. Men fördömt i sig själv. Och skriften är slik att hvis du står för Gud i egen kraft, i egen rättfärdighet, eller ändå värre avslört av loven, som Jesus gjorde med de som kom med kvinnan som var grepet i hor, de blev avslört i sina samvittigheter, står det. Tänk att de gärningarna, alltså, de snur sig och så går de bort ifrån Jesus. Och Paulus, han ser hur det är fatt. Han ser att det finns ingen frälse, ingen glädje, ingen fred i denna granskningen och i detta förhållande till Guds ord som man har i Romerne 7. Det finns bara fördömelse. För i loven fäller Gud sin fördömelsesdom över allt kött. Över allt sinnelag och allt hjärtelag som du är i besittelse av. Det finns ingenting igen som du kan hålla fram för honom och säga att detta är i alla fall i orden. Det är ingenting som är i orden. Du är fördömt. Du är förbannet. Bort ifrån Kristus. Men tack och lov. Gud vare lov, säger han. Vare tack och lov. Gud vare lovet ved vår Herre Jesus Kristus. Nu är det slik Romerne 7 avslutas. Men jag liker att bruka Romerne 8 som en egentlig symfonin och avslutningen på hela sekvensen här. Du ska veta det att det är människor som inte ser sig själv i lys av Romerne 7. Han kan heller inte läsa texten som jag läste nu på rätt måte. Vi läser det väldigt, många gånger så läser vi det liksom så neutralt på en måte. Så är det då ingen fördömelse för den som är Kristus Jesus. Den som inte lever efter köret med till ånden. Men det är inte det som står där. Hör nu här. Det som står här. Så är det då ingen fördömelse för dem. Hör du det? Det är exklusivt. För dem som är i Kristus Jesus. Var vill du bli funnet att vara? Var ska du bli funnet en dag? Hvordan är ditt Guds förhåll? Jag hoppas du kan synge med psalmisten när jag står för Gud som allting vet. Och slår mitt öje skamfullt ner. Jag ser min synd att den är stor. I tanker, gärningar och ord är mig genom hjärtat skär. Och Gud mig synder nådig vär. För det står nämligen om han som sa det. Att han gick rättfärdiggjort hem till sitt hus. Den helige ånd vill i Guds ord lära mig och dig att känna vår stilling slik vi är i oss själv. I lys av Guds ord
så må en troende menneske oppleve noe underlig. Nemlig dette at jeg er både samtidig både synder og rettferdig. Jeg er samtidig en synder og rettferdig. Slik virker ordet på meg. Og derfor så er lovens endemål nettopp dette, at jeg skulle fly til Kristus og søke tilflukt hos han, og regne med han. Jeg husker faren min sa det en gang han skulle opp og tale Guds ord, så var han så fortvilet. Han visste han hadde ingenting å gå med. Men så kom det et sangvers til han, sa han, da han gikk opp på prekestolen i kirka. Regn med din frelse, så regner du rett. Gi han din byrde, så vandrer du lett. Regn med deg selv, og du kommer i fall. Regn med din frelse, og seire du skal. Ja, for det hans seier, ikke sant? Jesus sier at om noen vil gjøre hans vilje som har sendt han, så skal han også kjenne, erfare, oppleve, om læren er av Gud, eller om han taler av seg selv. Og ja, du, prøver du deg på det som Paulus gjorde i Romerne 7, så skal du få kjenne, så skal du få merke hvem du er. Så skal du få se at Guds forbannende dom og fordømmende dom over ditt liv er helt ugjenkallelig så lenge du blir funnet å være i deg selv. Det er så viktig at vi lytter til hele Bibelen som Guds inspirerte ord og hans vilje. Loven er oppfylt, men den er ikke opphevet. Det var ingen domsmakt i loven om Gud ikke står bak sitt ord. Derfor når Paulus prøver seg på det han gjør, og du sikkert har gjort det også, så møter du bare fordømmelsen. Og Guds ånd, den både kan og vil lære deg og meg, sånn som Paulus og Peter, sannhet i hjertets innerste vesen, innerste grunn. Og det er så viktig at dette får skje. At dette får skje på nytt og på nytt. Det er det vi kaller for den daglige omvendelse, ikke sant? Det er dette at jeg mer og mer og stadig oftere og oftere trenger Jesus. Trenger hans hjelp, trenger hans nåde, trenger å få skjule meg i hans rettferdighet. I Kristus Jesus, der er det ikke er noe fordømmelse. Hvorfor det? Jo, fordi han er fullkommen, ikke sant? Fordi hans rettferdighet er uangripelig. Fordi det finnes ikke plett å lyte på Jesu Kristi renhet. Det finnes ikke et hjertelag som hos Jesus, ikke sant? Det finnes ikke et sinnelag som er slik som han. Gud kan ikke sette fingeren på det. Gud kan ikke fordømme Kristus. Kristus er fullkommen. Han er ren, han er hellig, han er god. Og det står så mye godt om Jesus i Bibelen. Du skulle lese det, så du kan få se at det er dette Gud har behag i. Det er dette mennesket Gud har behag i. Det står i juleevangeliet, ikke sant? Og fred på jorden blant mennesker, Guds velbehag. Jo, for Guds velbehag, den er ikke hos meg og deg først og fremst, men den er først og fremst hos Jesus, ikke sant? Den er i ham. Og så kommer det vidunderlig, ikke sant, at det er dette du blir tilregnet. Eller kan jeg få si det på en enda bedre måte, kanskje, muligens? Det er dette han rekker deg. Dette rekker han deg i nådens midler. Dette innlemmet han deg i dåpens pakt. Dette rekker han deg i formiddag i forkynnelsen av Guds ord. Til hvert menneske som sitter her og tenker, det er ikke håp for meg, så rekker han deg en uangripelig hellighet og rettferdighet. Så ikler han deg Kristus,
Som det står i Kolossalsebrevet, hver den som er døpt til Kristus har ikledd seg Kristus. Ja, da er du uangripelig, ser du. Da er du ulastelig. I han finnes der ingen synd. I han finnes der ingen elendighet. I han finnes der ingen fordømmelse, for der finnes ikke noe å fordømme. Er han din? Må du dit? Må du skjule deg der? Eller våger du deg frem for Gud med din egen hellige vandel? Og Gud, gi at det ikke var slik, for det skal aldri gå bra. I evangeliet så er det forkynt oss hvor Gud har sitt behag, hvor synderen kan fly fra hans dom og vrede. Jeg synes det er så flott et ord det der. Om du vil fly fra Guds dom og vrede, må du fly i hans favn. Romerne 1,16, det hadde vi også litt her om dagen. Der står det jo dette: jeg skammer meg ikke ved evangeliet, for det er en Guds kraft til frelse. For jøde først og så for greker, for i det åpenbares Guds rettferdighet av tro. Altså trosrettferdigheten. Den tilregnede rettferdigheten. Egentlig, i evangeliet åpenbares Jesus. Og hvem han er. Og hva han vil deg. Og hvordan han ser på deg. Hvilken drakt han klær deg i. Hvilken borg du kan skjule deg i. Hvilken fristad du kan fly til. Ja, sier Jesus selv, han er kommet for å rope ut et nådens år fra Herren. Er du slave? Er du gjeldsslave? Er du trell? Er du synder? Er du fange? Da skal du høre om nådens år. På det året blir alle ettergitt alt. Kristus er kommet for å rope ut et nådens år for deg. Det er den tiden ifra Jesus kom, og til han kommer igjen for å hente sine. I den tiden så skal du få leve ettergitt alle ting. I den tiden så skal du få se på Jesus og tenke: han har brakt meg inn i en livssituasjon. Han har brakt meg ved troen inn i et liv der det ikke finnes anklage og fordømmelse lenger over mitt liv, for jeg eier alt i han. Ja, sier du, den som greide det. Nei, det er bare en grunn til at du ikke greier det. Og det er når djevelen og ditt onde hjerte og kjød penser blikket ditt tilbake på hvordan du er i deg selv. Hvordan det står til med ditt eget liv. Hvor mye fasthet og tro og godhet og mildhet du finner der. Ja, da skal jeg fortelle deg en ting, at da kan du bare gi opp. Da hadde jeg ikke stått her og preka. Da har jeg ikke våget å si det som jeg sier i dag. Nå skal jeg lese litt i Filippenserbrevet til deg til slutt her, som Paulus er veldig opptatt med. I det 12. 3. kapittel og 12. verset, nei, 7. verset mener jeg, og utover. Men alt det som var en vinning for meg, det regner jeg som tap for Kristus skyld. Ja, så visst regner jeg alt som tap, sammenlignet med det som er så mye mer verd. Kunnskapen om Kristus Jesus, min Herre, på grunn av ham har jeg tapt, litt tap på alt, og jeg regner det som søppel, for at jeg skal vinne Kristus og bli funnet i ham. Ikke med min egen rettferdighet, den som kommer av loven, men med den som blir gitt ved troen på Kristus. Rettferdigheten som er av Gud på grunn av troen. Hvor lever du? Hvor bor du hen?
Du som sitter här i förmiddag och som tänker, detta gäller inte mig. Gud må då kunna regna med allt det som jag har fått lov att uppleva. Gud må då, och jag hörte det, jag var och preka i Spanien, då var det ett äktepar där som kom till mig med frukostbord och sa det att du preker bara något som är fortidigt, du, det här har inte vi bruk för länge, vi har kommit mycket längre än det. Och så presenterade de för mig en väldig underlighet och väldigt många erfaringar och upplevelser som de hade. Jag kunde bara säga en ting till dig, och det är att ska du möta Gud med det så blir du fördömt. Och det blev alldeles himmelfallen att jag överhuvudet kunde våga mig till och se och sånt. Hade inte de nettopp levd i ånden? Hade inte de nettopp levd Jesus nära? Hade inte de nettopp bett och haft så många bönnemöter och så innerlig förhåll till Jesus, skulle jag komma här och säga att detta inte tälte? Ja, allt det du prövar att presentera för Gud som du kan finna i dig själv, det har loven emot sig. Där kan du inte bli stående i domen. I dig själv finns det bara förbannelse och fördömelse. Och du ska en dag läggas i graven. Och du ska bli till intet. Vi kan förstå och känna något av Paulus sin lovsång och lättelse. Den som vill fly från Guds vrede, sa vi, den må fly in i hans famn. Och så får vi synge med sångaren då, och så gott att Jesus fant mig. Och så stort att vara hans, vilen vid hans ömme hjärte övergår all jordisk sans. Paulus hade prövd så hårt att leva som en kristen. Och jag har prövt det. Kanske du har prövt det också. Wislöf har sagt det slik en gång, jag syns det så gott sagt. För den säkre lovträll och troende, där ska det inte förkunnas ett ord evangelium. Men där ska bara loven hållas fram med det, med den avslutande sättningen att den som gör slikt ska inte arva Guds rike. Jag tänkte mig första gången jag hörte det, du är ju alldeles gär. Ska jag säga sånt till folk? Ja, säger han, icke ett ord evangelium skall delas till ett slikt människa. För det har det överhuvudet inte bruk för. Men för den som äger den minste lille såre gråt och nöd och sorg över att det är en synder som ska möta Gud, där skall det inte förkunnas ett ord, säger Wislöf. Men bara evangelium, bara gave, bara nåde och godhet ifrån Gud som vill ta han till sitt hjärte och hålla han fast hos sig. Det människa, där har loven gjort sin gärning, säger Wislöf. Och där ska han få lov till att klynga sig och skjula sig i Kristus. Kära vän, detta är sista breken på detta stund. Nu vill jag spöra dig. Har du bruk för Jesus, du? Är han din tillflykt? Din borg? Kan du glädja dig i det? Att det är ett sted där icke finns fördömelse över ditt liv? Kan du lyfta ditt åsyn och se Herren i ansikte utan att ditt åsyn må rödma av skam? Och nej, säger du, jag ser då så mycket ille hos mig. Hörte inte du kan vi ha prekat om nu? Vem är det som sagt inte är så mycket ille hos dig? Det är så mycket ille hos dig att du går förtappt ut av det. Men i han är allt fullkomment. Har du inte en slik drakt? Han har ju vävd den för dig. Han vill ju rensa dig i sitt blod.
Han vil jo føre deg til himmelen i kraft av sin nåde. Åge Samuelsen, han synger en sang som, han synger noe mye forskjellig som ikke jeg kan synge, men han synger en sang som jeg synes det er litt god å synge av og til, og det er dette: hvorfor er du så lei og mismodig, min venn, når du frelsens vidunder har sett? Har du glemt selve dagen da lyset opprant? Har du aldri dets under forsett? Gud er med, Gud er med, om det går deg imot. Han får alltid vil føre og lede din fot. Løft ditt blikk opp til Jesus som syndebyrden bar, og skrev livet ditt i, navnet ditt i, livsens bok. Måtte jeg få lov å bringe deg et bud i formiddag, som gjør at du må fly til Jesus og bli hos han i liv og død, og fryde og glede deg over dette, at i han, der er fristaden, i han er det ingen fordømmelse, i han er du ren, hellig og ulastelig. Det er nesten så jeg ikke tør å si det selv, men det er det Guds ord sier oss i dag. Herre Jesus, så takker vi deg for ordet ditt til oss, og så ber vi om at vi må få lov til å tro det og vokse i nåde og kjennskap til deg. Amen. For deg på korset vann, for det
det